Du befinner deg nå i et sikkert kompleks utenfor Texas, USA. Hvordan kom du hit? Det vil jeg vite på. Du har ingen årsak til å være her, og det sikkerhetsmessige grunner så du da tilbakeholdt denne personen. Vi må vite navnet ditt, vi må vite hvor du bor, vi må vite hvorfor du her. Dette her en hemmelig organisasjon, og det alldeles viktig at denne informasjonen ikke slipper videre. Hvis du ønsker å komme her fra elevene, så må du samarbeide så godt du kan. Eller så kan vi bare spille litt brettspill. Det er opp til deg. Dette er Galaxy Defenders. Hello. Here come the man in black. Galaxy Defenders. Here come the man in black. Won't let you remember. Ja, ok. Det er ikke Man in Black, men det er Galaxy Defenders. Det er samme tema, akkurat som Man in Black. Og vi har hemmelige agenter her som skal forsvare jordkloden mot angrep fra romvesenet. Veldig passende, og det er veldig kult tema. Jeg digger temaet. Ok, det er ikke lisens, det er ikke XCOM, men det ligner litt. Velkommen til Brettspill med Takras. Dette er en videoserie hvor jeg foretar meg et brettspill og kortspill. Så forteller jeg deg hva det handler om, og til slutt hva synes du om spillet, og hvem det kan være for. Ikke overraskende, så spiller du på et stort brett. Og brettet er det indelt i ruter, for dette er et veldig taktisk spill. Hver spiller styrer opp til flere helter, som da skal gå rundt på kartet og skyte ned disse fiendene. For de er fiendtlige. De kommer ikke i fred, og det lærer du veldig fort. Så hver spiller har da hver sin karakter, og hver sin karakter blir da vist frem ved hjelp av sånne skjema her, som har alle slags unike egenskaper på seg. Og hver figur er forskjellig. Du har da typisk den sterke, våpengale fyren som tåler veldig mye skade. Du har sniperen, og du har tech-duden, og du har stealth-dama. Altså, du har liksom det standard-greier som kan tenke deg i science-fiction-verden. Hver klasse har sine fordeler og ulemper, og de brukes ganske godt gjennom spillet. Spillet kommer med veldig mange typer romvesener. Vi har de enkle små, litt større med bedre våpen, og så har du de hjernekrymperne, altså de med telepatiske evner, og så har du svære brutiske monster i det hele tatt. En spillerunde går sånn. Vi har en alfa-agent, altså startspilleren, som går først, og så skjer det en aktivering av romvesenet, og så går neste mann, og så en ny aktivering, og så siste mann, og en ny aktivering. Etterpå så skjer det en hendelse som kan være veldig ille, og sjelden positiv. Alt dette skal skje, og du skal samtidig overleve og gjøre et oppdrag, og fullføre oppdragets kriterier for å vinne. Dette er da første mission, som du ser. I oppdraget her så har jeg fått seg si i historien at det er kommet inn telefonsamtaler om merkelig aktivitet, og det er opp til deg å undersøke hva den aktiviteten er for noe. Selvfølgelig er det romvester. Du skal da eliminere trusselen, en gang for alle, i dette området her. Og for å gjøre det, så må du stoppe romvesenet for å komme ned og få nye forsterkninger. Og det gjør du da ved å stoppe visse sånne her spawn points, som det heter. Punkter der romvesenet kan få forsterkninger på. Så du må stoppe alle fire punktene, og så må du samtidig utsette alle fiendene. Eller det er ikke nødvendig, men du bør helst gjøre det for å overleve. For det er lett å tape i spillet her, og det er ikke lett å gjøre det riktig. Sånn er situasjonen nå. Jeg fjerner en teleport point. Og så er det et som allerede i gang med fjernes, og så har vi to til, et der og et der. Ellers har vi to romvesener på brettet, og kanskje tredje. Du ser den markøren der viser at det er signal til romvesener. Den blir da synlig når jeg får line of sight på den. Ellers så har jeg mine tropper her, tre stykk, og de omgjør å komme med bort til den og den, og snu de rundt og deaktivere de. Så hver runde velger en startspiller, og så går tur rundt bordet. Akkurat nå så ser det ut som det er biotekene som begynner, og så sniper etterpå og hulk til slutt. Biotekene kan bevege seg fire ruter. For eksempel 1, 2, 3, 4 for eksempel. Eller han kan gå 1, det kan jeg bruke alle. Så kan han skyte, eller han kan aktivere en ting. Det er de tre tingene han kan gjøre. I tillegg så kan han gjøre en sånn bevegelse herfra, og så gå dit som både en bevegelse og en action, eller noe sånt. Det er en del å huske på i spillet her. Derfor er det greit å ha sånn referanseskjema her. Her har du da referanse til alle de forskjellige symbolene på ikonene og andre ikoner. Her har du runden, refresh, strategy, battle, alien's turn,
event och på nytt igen. Så går det. Och så på andra sidan så har du vad du kan göra som agent. Har du combat, vad som sker i angrepp och försvar och actions. För exempel du kan aktivera ting, du kan slå ner en dörr, du kan pröva att sticka av. Hoppa genom vindu, söka till ting, olika ting. Och här nere så ser du hur du kan uppgradera enheterna dina efter hvert som du får belöningar. Så detta är väldigt händer lite. Jag börjar kunna resta men likaväl som har slopat AT för det för exempel tactical redeployment brukar vara väldigt sällsynt. Det kräver en action och combat. I löp av en runda så har vi agent en movement, en action och en combat att genomföra. Så därför är det viktigt att veta vad som kan brukas hvor. Men så länge du har den här så är du trygg. Bytecken har lyst att skjuta på han Elin där borta. Och då har han en räckvidd på 2. Alltså 0 närmast 1 2. Så han kommer sig närmare. Jag flyttar med 1 2 3 och kanske 4 4. Men då måste vi se på hur den alienen kommer att reagera. För aliens kommer en kort som visar hur de reagerar. Det är ingen som styr alien personligen, utan allt styrs av kort. Och här står det där vad han kommer att göra, avhängigt av hur nära han är en agent eller inte. Alltså nu när han är under ett område, han kommer till att angripa med blaster, alltså sitt vapen, och så sticka av. Hvis jag står där, så kommer han till att angripa med blaster 2 gånger. Så kanske det är gunstigt att gå närmare för att han angriper en gång bara, istället för 2. Så gör vi det. Och så angriper vi. Bytecken har ett vapen här, som har 3 i räckvidde, nej 2 i räckvidde, och 3 röda tärningar i angrepp, och 3 i ammo. Du kan miste ammo här, hvis det är tung för ammo, så kan du inte bruka vapnet längre. I tillägg har du ett vapen du kan bruka ubegränsat, och detta här är därför att hjälpa dig att få tillbaka liv. Något nu ska angripa, så då brukar vi 3 röda tärningar innenför räckvidde 2. 3 tärningar. Oj, det var inte bra. Detta är bom, detta är bom, och detta är ett träff. I tillägg så får jag jam på vapnet mitt, alltså det låser sig. Så då man lägger på en jam-markör, det är inte bra, en sån. Men jag fick skutt denna gången. Jag fick ett träff, bara ett träff. Och då ska gommelsnet trilla en tärning per träff. Och det gick grejt. Han traff inte i det hela. Kämpedåligt angrepp. Efter att agenten har utfärdat turen sin så ska det ske en aktivering av gommelsnet. Då tar vi ett sådant kort, Close Encounter, och ser vad det är för någon. Frenzy. Activate all aliens at zero. Så alla som är inte en agent blir aktiverat. Akkurat nu är det ingen som är inte en agent, så det sker ingenting, heldigvis. Och aktivera rumväsnar, det vill du helst undgå. Men då går vi till nästa man, det är sniperen. Sniperen är check, för han har 4 räckvidde, 4 röda tärningar och han kan ignorera jam hvis han får lyn på tärningen. I tillägg så har han fått en sån basic tactic som man kan trilla om en sån tärning. Det är en gång per runde. Så när du har brukt den så snur den bara sån och så kan du inte bruka den mer för nästa kampanj eller nästa scenario. Så basic tactics är inte väldigt god, men nyttig att ha i nödsituationer. Så här. Passiv, hvis det står stille, så kan han skyte trille om alle tärningar han bommer med i angrepp. Det är också väldigt fint. Så han sniperen här, han väljer att angripa den alien där borte. Och då har vi 1, 2, 3 räckvidde, det går väldigt fint. Och det är ingenting som blockerar synsfältet. Så då angriper vi med 4 tärningar. 4 röda tärningar. De blå kan också trille som angrepp åt det, men de har mindre sannsyn att träffa. Så, 4 röda. Det har varit bättre. Ja, 1, 2, 3, 4 träff, plus lyn, så han kan ignorera eventuella jams, men det var ingenting nå. Hvis jeg ikke har tenkt å bevege meg, så kan jeg trille om den ene terningen som feilet, det gjør vi det. Og det var nok å treff. 1, 2, 3, 4, 5 treff. Men for hvert treff som du får på terningene, så får romvesenet en terning å trille med tilbake i forsvar. Sånn. 1, 2, 3, 4 treff som bommer, og denne gjør ingenting. Så en skade på romvesenet. Dessverre for meg så har romvesenet skjold. Et romvesen ser sånn ut, det har 4 liv, og gjerne et skjold. Han hadde skjold nå, så da mister han bare det i stedet for liv, og i starten av neste runde så får han skjoldet tilbake igjen. Men hvis jeg klarer skaden med denne runden her nå, så mister han liv i stedet for, men han kan helbrede seg selv. Det er jo kjempekjedelig for meg. Så det var et dårlig angrep, nok en gang. Og dårlig angrep, det vil se masse av det spillet her. Siden du triller en forsvarstrening per treff du får, så er sjansen ganske stor for å treffe, for å gjøre et motstand. Og det er ikke lett å gjøre skade på romvesenene, men de kan lett gjøre skade på det. Så du må hele tiden passe på hvor du står taktisk på brettet. Og så må du passe på å ikke dø, for all del ikke dø. Det er et stort, stort minus med spillet her. Hvis en spiller spiller en agent, agenten dør, så kan du se på resten av spillet. Og et scenario, avhengig av hvilket det er, kan ta ganske lang tid. Jeg har spilt et scenario som tok 3 timer.
Da det ikke gøy å bli satt ut etter en time. Hva skal du da gjøre? Se på I to timer? Ja, det ikke så kjekt. Egentlig det vel. Så å bli eliminert I spillet her, det veldig grusomt. Ikke hvis det på slutten selvfølgelig, men underveis. For det ingen måte å komme inn I spillet på igjen. Det finnes ikke noen mekanisme for det. Og det en stor svakhet med veldig mange spill, synes jeg, hvor du blir kastet ut av spillet tidlig og ikke har sjans å delta igjen for lenge etterpå. For eksempel sånn Love Letter, der du kaster ut hele tiden, men du trenger ikke å vente med en 2-3 minutter, så du inn igjen. Men her, bare glem det. Gå hjem, gå gjør noe annet. For det et langt spill, og det ingen måte å komme inn på, så kjedelig dø. Så det også på en måte så funker det som insentiv for å ikke dø selvfølgelig, men det vil du ikke vanligvis I spill. Men her kan du ikke gå på en måte si, jeg offrer meg, jeg går inn dit for å lokke romisene dit, og dør, og så kan dere gjøre det andre for det. Da du ute. Jo, ja, du gjorde noe stort og heltemodig, men du ute. Så det ikke så gøy. Det et spill, tross alt. Men ok, vi har en ny aktivering, og den sier Activate all blue aliens. Og da ser vi på fargen på romvesenene. Her to blå igjen. Og da skal du aktivere aliens i forhold til hvilken rekkefølge de gjør oss I. Og det også en grei mekanisme. Etter hvert som nye romvesener kommer inn I spillet, så kommer det et nytt kort som representerer denne figuren. Hver spiller får da hvert sitt kort. Så hvis alfa-agenten, altså startspilleren, ikke har en alien, så vil han få det nye kortet. Og så hvis ikke, så går vi til neste mann og ser det der, og så ser vi ham og han nye kort, og så får alle et kort. Og de aktiveres da I den rekkefølgen som alfa-agent. Og alltid, hvis det tvist om noe, så skal du alltid gjøre det som gagner romvesenet aller best. Så det ikke noen måte at du kan si at vi aktiverer den først, fordi da det lettere på oss. Nei, du skal gjøre det I rekkefølgen her, per startspiller. Og hvis det mellom to figurer, og den ene kommer til å dø, så må du velge den som kommer til å dø. For sånn det. Det brutalt. Så, vi begynner med Xenobeta. Han da en unna nærmeste agent. Attack with blaster and move away one area. Blaster da tre terninger. Så vi kommer til å angripe med tre røde terninger mot den nærmeste agenten, som han her. Sånn. Det to treff. Pluss 70 lyn. Nei, ingenting skjer. Så kan jeg da få 1-2 terninger I forsvar. Og det faktisk to treff. To skade på agenten. Ikke bra. Deretter går han ett felt unna. Så går vi til neste alien. Hvor langt han? Han da 1-2 unna. Det sier da, move up to two areas towards the most wounded agent. Da går vi da 1-2. Vi kan ikke gå gjennom der. Så nå vi klare med en event. Det med neste spiller. Som du sikkert merker, så gikk alien en hel sånn område videre, og det gjør de. Mens agentene, de går inn en rute videre. Så det litt sånn urettferdig, men du må alltid kompensere for det. Men nå I hvert fall hulken sin tur, han her. Han kan da gå tre felt, og angripe med våpen sitt, selvfølgelig. 1, 2, 3. Kommer ikke nærmere det. Og jeg kan ikke bruke nærkampvåpene, så da må vi bruke avstandsvåpene, som har rekkevidde på 2. Så da skyter vi med tre røde terninger. 1, 2, 3. 3 lyn. 1. Hvis jeg lenger har 1 lyn, så kan jeg plusse på 1 skade. Så her 4 skade. For å bruke våpen I det hele tatt, så må jeg bruke en ammunisjon. Så å bruke det, det ikke gøy. For jeg kan ikke bruke snart. Og da det 4 I forsvar. Igjen. 1, 2, som gikk greit. Og 2 skade. Så 2 treff inn på han, som har 4 liv. Det halvveis da. Og så skjer det en event etterpå, når alle spillerne I felt. Den eventen her, den sier da at to agenter må hive en ammo hver. Det ser ikke bra ut nå. Nå bare en ammo igjen på hulken, og en ammo igjen på sniperen. Så en agent kommer til å miste bruken av sitt hovedvåpen. I tillegg, alle signaler går nærmere agentene, det vil si at det kan komme nye aliens, noe det mest sannsynlig gjør. Og til slutt så kommer det, avhengig av mange agenter der, nye signaler på kartet. Og da trenger du terning for å se om de kommer I det hele tatt, og hvor de kommer. Galaxy Defenders et brutalt spill. Det nådesløst. Men det går an å vinne med det. Selv om terningen litt imot deg, så det selve planleggingen som alfa og omega her. Jo flere spillere det, jo større sjans har du for å komme til den rette planen, fordi alle kan dele på samme informasjon og tenke litt annerledes. Og jeg opplevde at å spille første scenario, det går skikkelig ræv av en gang, mens andre ganger, hvis du går planlegger godt nok, går det greit, selv om terningen skikkelig imot oss. Og du kan jo I teorien la være å skade aliens, og da går det skikkelig jass. Så terningen betyr litt, men ikke alt. Og det jeg liker med det, det taktikken her som betyr det meste. Og terningen der også.
Men att du blir eliminerad, det syns är ett minus, ett stort minus. Så inte bli eliminerad, det är mitt råd till det. Eller kanske spela med flera agenter omgångar, så att om du missar en agent så har du en agent till overs. Galaxy Defenders är ett kampanjdrivet spel. Så det kommer med en storybook som du ser, som har hela 12 missions. Och här kan du då läsa vad det betyder. Och du kan läsa uppsättet per mission sån här. Så vart uppsatt är väldigt olika. Du har brukt olika kort i bunkarna, i både alien-kortene och event-kortene, och du brukar ändå uppsätt på kartan. Så det är massa variation i spelet i sig själv. I tillägg så kan du spela med andra agenter med andra egenskaper och se hur det går. Hvis du har spilt dataspillet XCOM, enten det nye eller gamle, så vil du fort kjenne igjen taktikken her. Det er agenter på et brett, og du må per tur gjøre dine ting, mens du ser at romvesteren slakter dine folk, og du bare venter. Så det er et utrolig bra XCOM-spill. Dette er XCOM som et brett spill, enkelt og greit. Så Galaxy Defenders, ikke Men in Black, men XCOM. Hva sa du? XCOM, ja jeg sa det er XCOM. Jeg skal bare spille. Bak meg. Åh. Men, når alt er sagt, så liker jeg Galaxy Defenders. Det er et veldig utfordrende spill, akkurat som XCOM-dataspillet. Og det er interessant å spille det. Interessante valg. Det er spennende å få tre terninger og se hvordan det går. Og det er alltid gøy å finne ut om planen fungerer eller ikke. Så det er mye spenning i spillet, jeg liker det veldig godt, men bare vær klar over den store manglen med eliminering av spillere, noe jeg ikke liker. Men ellers så er det et veldig bra spill, som tar litt lang tid, riktig nok. Men har du tid å sette av, så gjør du det ingen problem.